Takk for det, president. Mitt spørsmål er jo til justis- og beredskapsministeren nevnt. I 2015 under øvelse Gemini brukte beredskapstroppen 28 timer på å nå frem til et objekt utenfor kysten av Finnmark ifølge nettstedet aldrimer.no. Politiets nasjonale beredskapsressurser er fortsatt avhengig av rutefly når de skal frakte mange folk og nødvendig utstyr til for eksempel Nord-Norge. Spørsmålet er derfor, har responstiden for de nasjonale beredskapsressursene til Nord-Norge blitt bedre siden 2015? Statsråd Monica Mæland. President, Norge er et land med store avstander og krevende geografi, og derfor så har regjeringen styrket beredskapen i hele landet, og det er gjennomført flere tiltak som gjør at beredskapen i nord er blitt bedre enn var i 2015. Vi har prioritert grunnberedskapen ved å utdanne og ansette flere polititjenestepersoner i hele landet, og vi har nådd mål om 2 tjenestepersoner per 1000 innbygger. Treningsmengden til politiets innsatspersonell har økt, det samme antall innsatspersonell med mer spesialiserte oppgaver. Vi har også sørget for at innsatspersonell i politidistriktene hvert år har muligheten nå til å trene ved det nye nasjonale beredskapssenteret og dermed samtrene med de nasjonale beredskapsressursene. Erfaringsoverføring fra våre mest spesialiserte innsatsenheter, innsatspersonellet i distriktene, vil gi god effekt for beredskapen i hele Norge. Alle politidistrikt har derfor godt trent personell som kan håndtere krevende hendelser, også i påvente av bistand fra de nasjonale beredskapsressursene. Jeg vil også nevne avtalen mellom Airlift og politidirektoratet som sikrer politiet i Nordland, Troms og Finnmark tilgang på helikopterbistand. Helikopter er tilgjengelig fra Tromsø lufthavn 24 timer i døgnet med 1 times responstid hele året. Representanten viser til gjennomføring av Forsvarets øvelse Gemini. Det viktigste med øvelser er å høste erfaring og ta lærdom, og flere tiltak er blitt iverksatt for å utvide og styrke samarbeidet mellom politiet og Forsvaret. Det er opprettet en årlig nasjonal kontraterrorøvelse, øvelse Nordlys, som politiet har ansvaret for å lede og gjennomføre med støtte fra Forsvaret. I 2017 så trådte den nye bistandsinstruksen i kraft. Den sikrer at beslutninger om bistand fra Forsvaret i politiet, til politiet, unnskyld, kan tas så raskt som mulig i nettopp en krisesituasjon. Nordlund. Takk for det, president. Det som ofte er beredskapsressursene lokalt er jo politipatruljene, og det har jo statsråden vært inne på i forbindelse med øvelse Nordlys. Direktoratet for økonomiforvaltning sin evalueringsrapport av den såkalte nærpolitireformen kom i forrige uke. Denne slår jo fast at det ikke er blitt flere patruljer som følge av reformen. Og per mai 2021 er det altså 9 steder i Nordland som har en bemanning som er teoretisk stor nok til en døgnkontinuerlig patrulje. Vi har altså 12 politistasjoner med 0-2 ansatte på hvert sted. Det er altså det robuste politiet etter snart 8 år med justisministre fra Høyre og FRP. I Vesterålen er det i store deler av døgnet 1 patrulje som er lokalisert på Sortland som skal dekke et område fra Andes til Lødingen. Det er det samme som en patrulje sørpå skulle ha beredskap for et område som strekker seg fra Oslo til Porsgrunn. Da blir spørsmålet egentlig, har det blitt bedre politiberedskap i Nordland av å legge ned 10 lensmannskontor og fjerne bemanningen fra halvparten av politistasjonene som står igjen? President, dette spørsmålet svarer jeg på hver uke, flere ganger i uken, både skriftlig og muntlig. Jeg skjønner at Senterpartiet har stor glede av å stille det samme spørsmålet, selv om de ikke er interessert i å lytte til svaret. Svaret på spørsmålet er beredskapen blitt bedre er ja. Jeg kan egentlig gi meg det. Jeg har utbrodert hvordan vi har styrket beredskapen i alle ledd i politiet, slik at vi i dag har en helt annen beredskap enn vi hadde når Senterpartiet satt i regjering. Vi tok altså Gjørv-rapporten på alvor. Vi tok politianalysen på alvor. Vi har forsterket politiet i alle ledd med politimannskaper, med politijurister, politibåter, politihelikoptere, med et nasjonalt beredskapssenter. Beredskapstroppen og de nasjonale ressursene er styrket. Det er flere mennesker, de trener mer, de kan gjøre en enda bedre jobb. Det gjelder i hele landet, også i Nord-Norge. Nordlund. Ja, president, det er jo da tilfellet at Senterpartiets virkelighetsoppfatning stemmer jo tydeligvis også med det som er leder av Politiets Fellesforbund, nemlig Sigve Bolstads syn på reformen. I Bladet Vesterålen nå den 21. mai så sa han, og jeg siterer, «Det er bred enighet om at reformen ikke har brakt politiet nærmere befolkningen. Dette var en av de viktigste løftene da reformen ble innført. Lødingen er et godt eksempel på at politiet trekkes stadig lengre unna publikum de er satt til å yte service for.» I DFØs evaluering viser
viste i stad, så kommer det også frem at politiet ikke besvarer 30% av telefonanropene fra folk. Det kan være spørsmål og henvendelser av folk har til alt fra pass, våpensøknader, tillatelse, tips, ikke minst til politiet, som kan ha betydning for beredskapshensyn. Målet med reformen var jo et nærpoliti som var operativt, synlig og tilgjengelig. Men statsråden da at en kombinasjon av et politi som ifølge Politiets Fellesforbund trekker stadig mer unna folk, som ifølge DFØ ikke tar telefon i 30% av tilfellene, og som knapt har åpningstid utenfor hovedkontorene, da har ført til en mer synlig, tilgjengelig og operativt politi? Statsråd Mæland. President, det er en ting jeg er sikker på, så er det virkelighetsoppfatning til Senterpartiet-regjering kommer aldri til å bli sammenfallende. Så er det interessant at du nevner Politiets Fellesforbund. Jeg vet ikke om det har skjedd i norsk historie, men til jul så fikk regjeringen og statsministeren kake fra Politiets Fellesforbund for satsingen på politiet. Det tror jeg er ganske historisk. Og hvis du spør Politiets Fellesforbund, så tror jeg de er veldig tydelige på at de er veldig for politireformen da, i motsetning til Senterpartiet. Det er slik at politiet mottar stadig flere 112 anrop. De rykker også raskere ut. I 2019 var det 735 000 telefonsamtaler til 112, mens antallet 110 var på 195 130. Henvendelsen til politiet økte enda mer i 2020. Da var det på over 753 000 nødanrop. I tilsvarende periode økte antallet hasteoppdrag til politiet fra 20 000 til 21 000. Jeg tror tallene taler for seg. Man jobber mer, man rykker ut raskere, man svarer på flere telefonanrop, og man gjør det raskere enn tidligere.